Hadde I dag skal vi ha om tilpasset opplæring. Tilpasset opplæring. Målet studentene skal kjenne til hva tilpasset opplæring og hvilke lover og rettigheter som gjelder for elevene. Og studentene skal kjenne til ulike former for differensieringstiltak, både knyttet til elevgruppering og lærerstoff. Så da setter vi I gang. Da skal dere ha en samtale med sidemannen deres om hva og hvorfor har vi tilpasset opplæring? Og hva vet vi om tilpasset opplæring? Så hva tilpasset opplæring? Tilpasset opplæring noe som blir gjort for å tilpasse undervisningen for den enkelte elev eller små grupper I en klasse. Tilpasset opplæring en plikt som tatt inn I opplæringsloven, som vi skal se på straks. I dag gjelder det ikke tilpasset opplæring kun for elever med funksjonshemninger, eller elever med veldig sterke prestasjoner, eller veldig svake elever, men det gjelder for alle. Skagen sier det ikke tilstrekkelig å individualisere undervisning for alle elevene, men undervisningen og oppfølgingen må justeres for den enkelte elev på best mulig måte. Man skal ta hensyn til at elevene har forskjellige evner, en elev kan ligge langt fremme foran de andre elevene I klassen, mens en annen elev kan ligge langt bak. Så derfor må de få da ulike oppgaver som passer deres nivå. Grunnen for at vi har tilpasset opplæring, det jo for å effektivisere skolen for å forbedre læringsresultatet. Kjører man samme type undervisning til alle elevene, vil det naturlig bli noe som henger etter, mens det noen andre som ikke kommer seg videre. Og vi har da tilpasset opplæring her sånn. Vi har en I opplæringsloven som bygger en på generelt prinsipp som gjelder for alle. Og så har vi en som bygger på en individuell rettighet som gjelder da for noen elever. Paragraf 1-3 I opplæringsloven sier at opplæringen skal tilpasses evne og føres ned. Hva? Sier man det? Hvor står det? Hvor står det? Føresetnad. Føresetnad. Forutsetningene. Forutsetningene. Ja, du, ja. Paragraf 1-3 I opplæringsloven sier at opplæringen skal tilpasses emne og forutsetningene til den enkelte eleven, læringen eller lærekandidaten. Mens paragraf 5-1 som bygger på et individuelle mer på noen elever, sier at elever som ikke har eller som ikke kan få tilfredsstillende utbytte av den ordinære opplæringstilbudet, har rett til spesialundervisning. Vi finner også om tilpasset opplæring I læreplanen for kunnskapsløftet. Og det kan dere se her. Det har dere sikkert lest før. Så sammendraget av dette at man skal gi alle elever lik mulighet til å utvikle sine evner og talenter individuelt og I samarbeid med andre. Man skal fremme tilpasset opplæring og varierte arbeidsmåter. Og grunnen for at kunnskapsløftet har om tilpasset opplæring I læreplanen for å sørge for at omfanget av tilpasset opplæring øker ut fra et klart ønske om at flere elever skal prestere faglig bedre. Så tilpasset opplæring I litt historisk perspektiv. For selv om tilpasset opplæring aldri det begrepet har kommet frem, så har en form for tilpasset opplæring kommet gjennom tidene I norsk skole. Normalplanen I 1939, den var preget av innformet reformpedagogikk med økt vekt på individualisering. På 1970-tallet innførte man sammenfoldte klasser, det vil si at alle elever skulle gå I samme klasse til ungdomstrinnet. Og når de hadde dette, så skapte det et krav om økt pedagogisk differensiering, som en individualiseringsform. Mønsterplanen I 1974, da ble det innført det lokalt forankrede lærestoffet som en ny reform på tilpasning. Og året etter, I 1975,
fikk vi en sammenordnet lov for opplæring i grunnskolen, som innførte retten til opplæring for alle. Det fikk konsekvenser for hvordan spesialundervisningen ble organisert og gjennomført. Tilpasningen ble igjen en viktig forutsetning for at intensjonene kunne nås. M87 formulerte krav til undervisningen av språklige minoriteter, og tilpasset opplæring ble nok en gang en sak. Mens i L97 fører videre av alle disse elementene som en del av forståelse av tilpasset opplæring. Dette er tatt med for å fremheve at tilpasset opplæring ikke er en statisk størrelse eller noe enkelt begrep. Skolen, den er målstyrt, noe som vil si at det er et felles mål som alle elevene skal nå. Men samtidig så må skolen være åpen for mangfold og variasjon mellom elevene. Det kan være etnisitet, det kan være individuelle forutsetninger, det kan være ulikheter mellom de forskjellige skjønnene, og det kan være lokal kultur da, eller andre ting så klart. Men altså skal alle elevene, de skal jo da ha det samme innholdet, men også ha forskjellig innhold på samme tid. Og for å klare det, så må man da finne en god balansegang da, som finner sin løsning i hvordan en organiserer den tilpassede opplæringen. Så hvordan løser vi differensieringsproblemet i praksis? Vi må da sette i gang differensieringstiltak. Altså tiltak som slik at undervisningen passer for grupper av elever som kan arbeide med noenlunde samme faglige utfordringer. Og da er det veldig viktig å skille mellom en smal og vid forståelse av tilpasset opplæring. Hvis du har en smal forståelse, så velger du å ta ut enkeltelever av klassen noen ganger, og du velger en elev som må gjøre noe annet enn alle andre. Og det kan være virkelig ekskluderende for den eleven, og kanskje ikke så bra på samhandling i klassen. Men hvis du da har en vid forståelse, så vil du prøve å tilpasse innholdet til hele klassen, så at de som trenger litt ekstra hjelp får være med i samholdet. Da. Og det er mye som har blitt prøvd, selvfølgelig, men alt har ikke vært like vellykket. Når vi innførte 9-årig grunnskole, så ble kursplansystemet prøvd ut. Og da ble elevene delt inn i 3 nivåer, der nivå 1 var de som var veldig svake, mens nivå 3 var de som var veldig gode. Og problemet der var jo at for å komme på en høyere utdanning etter grunnskolen, så måtte du ha nivå 3 i alle fag. Så mange meldte seg på nivå 3, selv om det kanskje lå på nivå 1. Og noen lærere hadde ikke ressurser til å ha så mange forskjellige nivåer, så de bare tok alle i en klasse. Og samholdet i klassen ble dårlig når de plutselig ble skilt i forskjellige nivåer. Og de som gikk i nivå 1 ble selvfølgelig da ofte kalt for dumme av de andre, så det var ikke så veldig bra for samholdet i klassen. Og forskning har jo også senere funnet ut at svake elever de gangene veldig av å gå i klasse med de sterke elevene og jobbe med de sterke elevene og få input fra de som kan litt mer enn dem, og derfor falt dette systemet bort etter hvert når mønsterplanen i 1974 kom, og nivådeling har aldri kommet tilbake på grunn av at det var så mange ulemper med det. Vi har da siden 1960 prøvd oss fram med mange ulike differensieringstiltak. Og vi har kommet fram til at skolen i en helhet må sammen komme fram til ulike metoder for differensiering. Ikke bare en og en lærer må selv finne ut hvordan han skal gjøre det eller hun skal gjøre det i sin klasse. Det må være skolen som samarbeider om noe alle lærere skal gjøre. Og det viktigste differensieringstiltaket er da å variere. Det er det viktigste punktet vi følger når vi gjelder tilpasset opplæring. Skal vi se. Så en liten oppsummering er da at differensiering handler om å tilpasse undervisningen til hver enkelt elevs forutsetninger, for eksempel gjennom individualisering av undervisningen, der man tilpasser undervisningen til elevens individuelle forskjeller med hensyn til både alder, evner, interesser, ferdigheter, modenhet
aspirasjoner eller spesielle fysiske eller psykiske handicap. Og differensiert undervisning betyr at elevene får lærestoff og oppgaver av forskjellig art eller vanskelighetsgrad i overensstemmelse med deres forutsetninger. Nå skal du og sidemannen i 5 minutter diskutere eller snakke om hva er differensiering, og om dere kjenner til noen differensieringstiltak. Og da, som Marie snakket om, så handler tilpasset opplæring om å individualisere undervisningen. Og i 1946 så formulerte James Mersel 6 undervisningsprinsipper, som vi ser her. Det er prinsippet om kontekst, prinsippet om fokus, prinsippet om sosialt klima, prinsipp om individualisering, og prinsipp om sekvens, og til slutt prinsippet om evaluering. Og det er da nettopp det punkt 4 her, individualisering, som vi skal snakke om. Så. Mer kjent i dag er kanskje de undervisningsprinsippene vi forkorter med MAKVISE. Det er motivering, aktivisering, konkretisering, variasjon, individualisering, samarbeid og evaluering. Her har vi en liten definisjon. Individualisering handler ifølge Marcel om å tilpasse undervisningen til elevenes evner. Og individualisering er et ideelt mål om at undervisningen skal tilpasses enkelt elevens forutsetninger. I praksis kan dette være vanskelig, og undervisningen må organiseres sånn at den passer for grupper av elever som kan arbeide innenfor sånn i samme nivå og område i faget, og få de samme utfordringene. De tiltakene som da kan settes i gang, som Marie var inne på tidligere, er da differensieringstiltak. Man differensierer ut fra nivå. Det vil si at man legger opp slik at ulike elevgrupper får ulike oppgaver, tilpasset deres ferdighetsnivå, men innenfor det samme emnet, så at hele klassen jobber med det samme emnet, bare på forskjellige nivåer. Differensieringstiltak er, som sagt, en rekke ganger tidligere, en metode for å individualisere og tilpasse undervisningen. Så er det mange som spør seg om differensiering er forskjellsbehandling av elever, men det er forskjellsbehandling i en positiv forstand, fordi som lærer så ønsker vi å få ut potensialet i hver enkelt elev. Vi skal nå se nærmere på hvordan vi kan benytte ulike differensieringstiltak i undervisningen. Det som er viktig å ha klart for seg er at man skiller mellom 2 hoveddimensjoner i forhold til differensiering. Det første differensieringstiltaket går på elevgrupperingen, og det andre går på det faglige innholdet, altså lærerstoffet. Et hvert differensieringstiltak vil alltid omfatte flere dimensjoner samtidig. Det at elever med vidt forskjellige forutsetninger skal aksepteres som likeverdige deltaker i et fellesskap, stiller helt spesielle krav til sosiale miljøet. Det er viktig at man har gode relasjoner mellom elevene og mellom lærere og elev, og at det er et gjensidig og respektfullt forhold mellom alle i klasserommet. For å kunne gjennomføre differensieringstiltak på en skole eller i et spesifikt klasserom, så stilles det krav til det materielle læringsmiljøet i form av ulike oppslagsverk, ulike lærebøker og fagbøker. For som nevnt tidligere, så handler eller så er variasjon, det er en viktig faktor for å tilpasse opplæringen. Det å for eksempel få til å gå på dataen for å hente informasjon fra et emne, er i seg selv motiverende for læring. Når det gjelder tiltak som berører elevgruppa, så er det vanlig å skille mellom pedagogisk differensiering og organisatorisk differensiering. Så vi starter med den pedagogiske, som da er tiltak som er innenfor klassens ramme, og det er ikke noen form for gruppering eller nivådeling. Det er sånn at i pedagogisk differensiering så forsøker man å holde klassen samlet så lenge det lar seg gjøre.
Og det pedagogisk differensiering er en mer usynlig måte å differensiere elever på. Og det kan være vanskelig for en utenforstående å skjønne at det foregår differensiering da, i klasserommet. Men til gjengjeld så krever det mye av, fra deg som lærer i form av planlegging og oppfølging. Og her ser vi ulike tiltak da, som kan gjøres innenfor den pedagogiske differensieringen. Det er valg av alternative oppgaver. Vi har ulike krav til fordypning, ulike krav til arbeidsmengde, gruppering og tempodifferensiering. Tar vi for oss de to nederste her, for eksempel gruppering eller gruppearbeid, så kan det være sånn at du som lærer setter sammen, det går på hvordan du som lærer da, setter sammen grupper i en klasse. Setter du sammen, for hvis det er en gruppe på fire personer, da, setter du sammen to gode, eller faglig sterke elever og to faglig svakere i en gruppe, så vil alle få læring i form av at de faglig sterke lærer hvordan de på en måte må forklare på andre måter da, for å få en elev til å forstå det. Mens de faglig svake, de lærer av de faglig sterke. Og så har vi det tiltak som går på tempodifferensiering. Det vil si at elever arbeider fram mot det samme målet. De har ett felles mål, men de arbeider i ulikt tempo. Det er sånn i klasserommet i dag at noen arbeider hurtig og effektive, mens andre bruker mer tid. Og et mål med tempodifferensiering er jo da at man hele tiden skal ha noe å gjøre. Man skal ikke sitte stille og være passiv i en undervisningstime. Så har vi det andre tiltaket som går på elevgrupperingen, og det er da, som vi ser til høyre her, organisatorisk differensiering, som baserer seg på at man deler elevgrupper i adskilte klasser eller grupper ut fra nivå og interesser. Det værer seg i kursplandeling, som vi har vært inne på før, eller valgfag, linjedeling. Vi har også deling i studieretninger, hvor noen studerer studiespesialisering fordi de interesserer seg i de fagene som er der, i realfag og så videre. Så har vi noen som går idrettsfag, som er interessert i idrett, mens vi har andre som går medier og kommunikasjon, fordi det er et fag som passer dem og deres interesser. Vi finner også skjult nivådeling gjennom klassedeling, hvor man grupperer elever etter faglig nivå, da, slik at det blir faglig sterke klasser og faglig svake klasser. Men som vi skal se i paragraf 8.2 i opplæringsloven, så står det her at i opplæringen skal elevene deles i klasser eller basisgrupper som skal verte der av behov for sosial tilhør. For deler av opplæringen kan elevene deles i andre grupper etter behov. Til vanlig skal organiseringen ikke skje etter faglig nivå, kjønn eller etnisk tilhør. Det vil da si at det er ikke lov å liksom lage klasser da, som er flinke og svake, som skal gå over et helt studieår, men man kan ha det i perioder. Men i Norge har det vært et allment prinsipp at skoleklasser skal settes sammen slik at de utgjør et gjennomsnitt da, av hele gruppa. Så man skal ha både faglig svake og faglig sterke elever i en klasse. Og så har vi den andre metoden for å differensiere. Den går da, som dere ser, på lærestoffet og variere lærestoffet. Det er liksom, som vi har vært inne på, så er variasjon selve prikken da, over i-en i tilpasset opplæring. Å differensiere ved å gi ulikt lærestoff til ulike elever kalles også kvalitativ differensiering. Det lar seg også gjennomføre i samlet klasse, eller i da, pedagogisk differensiering. Og det at elever arbeider på ulike nivåer og ulike steder i et emne, det krever jo mye av deg som lærer, mye oppfølging og mye journalføring da, i form av at du må hele tiden ha kontroll og dokumentere hva elevene jobber med og har jobbet med i løpet av et undervisningsår. Og det kan du gjøre ved hjelp av portefølje eller opplæringsbok, hvor du skriver da hva eleven har gjort til enhver tid, altså at du har kontroll og kan gå tilbake og se hva eleven, eller den aktuelle eleven da, har gjort i løpet av et år. En annen metode er å la elevene velge mellom emner som har med det samme å gjøre. Men for å bruke den differensieringsmetoden, så kreves det sentrale læreplaner som har en viss åpenhet over hvilket stoff du kan bruke i undervisningen.
Som vi vet så dagens læreplaner, de målstyrte, og det slik formulert at det vanskeligere å sløyfe noen mål. En mulighet da å la alle elever gjennomgå alle emner som læreplanen krever, men på en slik måte at noen elever da må innse at de ikke når like langt i det et emne som andre. Sånn at de faglige svake kan være at det kommer ikke så langt som de faglige sterke i et emne. Men det bare må være noe som aksepteres. Vi har et eksempel på variasjon vedrørende lærestoffet, og det jo for eksempel i mattebøker. Så har man røde oppgaver, blå oppgaver og grønne oppgaver, hvor de blå oppgavene er vanskelig. Nei, de røde oppgavene er vanskelig, blå er lettere, eller middels. De grønne er enkle oppgaver. Og da kommer jo på en måte ikke den nivådelingen eller differensieringen, den kommer jo ikke like godt fram. Ved at man sitter og gjør oppgaver individuelt, og ser man kan se opp lærepartneren, men det er ikke like åpent da, hvilke oppgaver du gjør. Og det er akseptert for du står i mattebøkene. En annen løsning for å tilpasse lærestoffet er, som vi ser nederst her, en metode hvor de raskeste og de flinkeste elevene får tilleggsoppgaver når de er ferdige med de oppgavene de skal gjøre. For eksempel i matte da, har de fått 4-5 oppgaver å jobbe med, og noen blir ferdig med de raskt, så skal de få oppgaver av læreren. Så det krever at du som lærer har oppgaver i bakhånd som har med det samme tema da, å gjøre, som elevene da skal bruke for å ikke være passiv i timen. De skal hele tiden være i aktivitet og jobbe. En kritikk da, av denne metoden går på det at den har brukes mer for som tidsfordriv, da, at elevene bare skal ha om å gjøre hele tiden, i stedet for progresjon i læringen. Elevene, de raskeste og flinkeste elevene, får bare oppgaver på samme nivå, om det samme tema, men kanskje de ikke utfordrer de nok. Da. Og det som ofte er fort gjort å glemme, er at tilpasset opplæring, det gjelder både de faglige sterke elevene og de faglige svake. De flinkeste elevene skal ha utfordringer passet til deres behov og ferdigheter for å kunne utvikle seg og bli bedre. Mens de svake skal også da ha tilpasset opplæring for å øke sine kunnskaper og ferdigheter. Men det er viktig, for det er ofte at man glemmer eller man tenker ikke på de flinke elevene. Det er viktig å huske på det. Og alle elever har krav på rimelig progresjon, slik at de kommer videre i sin ferdighetsutvikling. Det vil si at ekstraoppgavene bør inneholde utfordringer, og ikke bare rutinarbeid, sånn som jeg nevnte den kvantitative metoden. At man gir oppgave bare på grunn av tidsfordrivet sin skyld. Elevene skal lære. Men det som er viktig å huske på er, som står over her, at læring skal være vanskelig. Og for å lære så må man faktisk møte på utfordringer underveis. Skal man kunne utvikle seg, så må man ha utfordringer. Men da kanskje tilpasse elevens nivå. Som vi ser her, tilpasset opplæring formes i spenningen mellom det eleven kan og det han eller hun ikke kan. Og det er ditt ansvar som kommende lærer å iverksette tiltak tilpasset den enkelte elev. Nå skal dere få en oppgave som dere får litt tid på å gjøre, og den er som følger. Amira er en jente som har bodd i Norge i 2 år i en RMU-bolig, som er en bolig for mennesker med utviklingsmuligheter. Personalet i boligen snakker norsk, og beboerne har også norsk som fellesspråk. Men Amira, hun søker seg nesten utelukkende til de som snakker samme morsmål som henne, også på skolen, og hun snakker derfor kun eget morsmål med venner. Resultatet er da at hun sliter veldig på skolen. Hun sliter med å forstå både norsk, muntlig og skriftlig. Hun forstår ikke beskjed som blir gitt, og kommer da ofte veldig uforberedt til timene. Skolen har gitt henne muligheten å gå ut av mange av timene, siden hun henger så langt etter at hun ikke vil få en vurdering i faget uansett. Hun har også en veldig liten mestringsfølelse på grunn av språket og savnet til hjemlandet. Så, hva kan du som lærer eller skolen du jobber på gjøre for at Amira skal kunne få en vurdering i alle fagene sine?